Du, men jeg synes rett og slett at vi skal bare få en kongen av one night stands. Ja. Mann som aldri ligger med en dame to ganger. Ja. Her Morten Ramm. Ja. Hallo. Hallo, hallo. Hallo. Hei. Ja, hallo. Hei igjen. Morten Ramm, her sitter du igjen. Ja. Nei, det har seg sånn at... Hvorfor har du tatt turen nå? Nei, vi var jo ute og tok en øl, jeg og Mira, for noen dager siden. Mm. Og du husker jo hvordan det gikk. Skal du lure meg? Nei, altså, men du glemte en ting. Jeg har en sånn gjenglemt kasse. Ja, så hyggelig da. Altså, jentene forsvinner, så jeg inn meg fort ut av senga, ut av leiligheten min. Og da tar jeg vare på de tingene som de har glemt i en sånn gjenglemt kasse. Det er jo veldig hyggelig gjort. Ja, det er sympatisk. Jeg gir ikke være så hjerteløs at jeg liksom kaster det, men jeg har muligheten til å plukke det opp. Enig i det, Mira, at det er hyggelig gjort. Og du, Mira? Kjempebra. Du glemte det der hekla undertøyet ditt. Ja, det er sett. Ja, for Mira, du er jo veldig fint, og er veldig flink. Hva er det med hekling som er så fascinerende, Mira? Får jeg den her, eller? Ja, ja, altså, det får du bare tilbake. Ja, takk. Hva er det med hekling? Jeg har ikke brukt det. Du er glad i hekling. Ja, det er. Hva er det med hekling som er så... Jeg kan ikke strikke, og er ikke så veldig flink til å sy, så da var det liksom bare hekling igjen. Fordi det er enklest? Ja. Apropos hekling. Ja, apropos. Du glemte noe mer. Det var en sånn... Jækla artig hekla kondom. Ja, det er jo... Men den her var jo alt for litt, så den brukte jo ikke vi, da. Men, nei, det er ikke noe for, den er ikke noe for rammekjeppen. Og så glemte du... Det er sant. Og så glemte du de her hekla nalkulene. Hekla nalkulene? Det er utrolig. Ja. Jeg har prøvd det. Men jeg kom ikke lenger ned en hit. Akkurat rett før du tok største parti på den største kula. Da er nok er nok. Ja, men jeg vasket den på 90 grader på kokevass. Det er greit. Så bare ta det og leke med det videre. Men jeg vil bare benytte anledningen til å si til alle andre jenter også der ute som har vært hjemme hos meg, at de bare kan komme og hente og plukke opp de tingene, for jeg tar vare på det. Og Alar, ja. Du kan komme og hente jævla rotta din. Du har født å drite ned hele leiligheten min nå. Ja, det er ikke noe. Og nå er jeg så møkka lei. Jeg tror ikke den har noe bra heller. Jeg vil si det der er typisk Alar, så skjønnesløst.